Nå skal vi lære dere et par sånn kjekke vedlikeholdstips for å få han der kameraten her til å bli litt mer happy og for å få den til å vare sånn at du slipper å kjøpe ny grill til neste år. Det du trenger, det noe sånn helt standard husholdningsting. Vanlig oppvaskemiddel. Det egentlig det beste å bruke når du skal vaske grillen. Det skånsomt mot metallet, emaljen, lakken, samtidig som det tar det meste av skit. Så vanlig oppvaskemiddel, og så en sånn SpongeBob. Viktig at dette her i plast og ikke i metall. Etter du har vasket grillen, og den tørr og fin, så det en ting som utrolig bra for å få den til å holde seg skikkelig bra. Da snakker vi om lakken da. Det god gammeldags bilpolish. Sprayer på det, og så pusser med kluten. Og dette her, det jo litt det samme som lakken på bilene. Det som også viktig, det rengjøring av risten. Jeg litt fan av å gjøre det når du driver og griller, når du liksom in the moment. Fordi hvis det veldig lenge til du skal bruke grillen neste gang, så blir grillristene stående med salt og matrester over lengre tid. Og da vil det her begynne å ruste. Det akkurat sånn som med bilen. Og rust og metall, det en veldig dårlig kombo. Nå har dere sett hvordan enkel rengjøring og polering av grillen foregår. Så nå det bare å huske å gi grillen litt tender love and care. Så kommer den til å bli kjempeglad, så blir det en dødsbra grillsesong.